To kvinner ute og sykler en tur. Her vi to kvinner, de veninner, tror jeg. Og de ute på en sykkeltur. Her sitter de på en tandemsykkel. Og de har med seg en katt på turen. Jeg tror det må være vår. Her ser vi at det et tre, og det blomster på treet, rosa blomster. Det også noen røde blader i lufta. Jeg tror dette må være blomsterblader, og de tror jeg kommer fra et annet tre. For det ingen av disse som festet på det treet her. Så vinden har nok tatt med seg noen blomsterblader fra et annet tre. Disse to kvinnene, de ute og sykler i marka. Dette en sti. Det ikke en vei. Det ikke et fortau. Her ser vi at det litt steiner på bakken. Hvis vi ser nærmere, så vokser det litt gress, og kanskje litt ugress og noen blomster langs den stien. Og de sykler på en tandemsykkel, så den har to hjul, sånn som sykler ofte har. Men den har også to seter og to styrer. Og så har de to pedaler hver, så det fire pedaler til sammen. Så det to personer, dette en sykkel til to personer, sånn at de kan sykle på samme sykkel. Nå det vel egentlig bare det ene styret som faktisk styrer sykkelen. Her har vi styret som koblet på forhjulet, så det hun som sitter foran, som bestemmer hvor de skal, som styrer sykkelen. Og det styret her, det ikke egentlig et styre, det bare sånn at hun som sitter bak har noe å holde fast i. Lykta foran, den gul og turkis, den står ikke på, så lykta den lyser ikke. Og det fordi det midt på dagen, og det sol ute, så de trenger ikke lys. Her ser vi at de har solbriller på seg, begge to. Hun ene, hun har røde solbriller, og hun andre, hun har svarte solbriller. Så når det sterk sol ute, så trenger man ikke lykt. Det også en refleks på sykkelen. Det røde her, det ikke en lykt. Dette en refleks. Sånn at hvis de sykler om natta, og det kommer en bil, så kommer lyset fra lykta på bilen, og skinner på refleksen, og så sender refleksen lys tilbake til mot bilen, sånn at føreren ser at det noen som her og sykler. Det ser ut som de kledd for litt varmere vær. Her ser vi at hun har på seg en solhatt. Og det en rosa hatt med en veldig bred brem. Den har et slags rutete mønster, og så den et bånd rundt hatten. Rødt bånd med hvite prikker, og en kjempediger sløyfe. Og så har hun på seg en kjole, og den kortermet. Så vi ser at hun har bare armer, og så den ganske kort. Den stopper midt på låret, så vi ser knærne, og så ser vi at hun har bare legger også. Og så har hun på seg gule sandaler, ikke noe sokker. Så det må være varmt nok til at man kan gå med kortermet, og med bare legger, og med åpne sandaler. Men hun andre, hun har på seg en langermet trøye, og en lang bukse. Så det kanskje ikke sånn kjempevarmt. Det er ikke sånn ordentlig sommervarme med 35-40 grader Celsius. Dette vårvær hvor det på kanten. Det litt varmt, men kanskje også litt kjølig i lufta. Den kjolen, den blomstrete. Her ser vi at hver blomst har en rød eller gul, kanskje gul-rød prikk midt på, og så det tre hvite blomsterblader. Og kjolen har også noen striper i kantene, langs kantene. Så her har vi et ærme som har to mørkeblå striper langs kanten av ærmet. Så her har vi en stripe på nakken, langs nakken. Og så her har vi to mørkeblå striper nederst
langs skjørtekanten. Men forutenom det, og blomstene, så dette en hvit kjole. Står til det hvite håret til hun som sitter foran og har på seg den kjolen. Hun har på seg øredobber. Her ser vi det lille øret, og det en svart prikk nederst på øret. Så hun har hull i ørene, og så har hun på seg en svart øredobb. Sikkert to stykker, men vi ser ikke det andre øret. Hun andre, se på øret hennes da. Det ser ikke ut som om hun har øredobber på seg, men hun har en rosa blomst bak øret. Hun har ikke på seg en hatt, hun har på seg et tørkle, et grått tørkle med gule prikker. Dette samme gulfarge som den overdelen som hun har på seg. En slags gjennomsiktig, ermeløs, lang overdel. Og den overdelen den flagrer i vinden. Vi ser at det litt vind, for det blomster i lufta, blomsterblader i lufta. Det sikkert også litt vind fra at de sykler. Og den overdelen den flagrer i vinden bak kvinnen. Men forutenom det så har hun på seg en langærmet trøye og en langbukse. Trøya den hvit og rød og har striper som går på tvers. De går ikke på langs, de går på tvers. Og så buksa den er rosa, men det ser ut som det kanskje en dongeribukse. Her ser vi sømmen på siden, og så ser vi at det en lomme her og en lomme bak på rumpa. Og det et rødt hjerte på det kneet her. Så jeg vet ikke om det var hull og at hun putta på et hjerte for å fikse hullet, eller kanskje det bare pynt. Hun her, hun har ikke på seg sandaler, hun har på seg høyhæla sko. Lyseblå sko med høye hæler. Skal vi se, hva det ellers å snakke om? Har vi snakket om stien, det har vi, med noen villblomster. Katten, som de har med seg, de ute og sykler tur, og de har tatt med seg katten. Katten svart, den veldig søt. Den har spisse ører, det ser vi at den har svarte følehår, gule øyne, litt, eller en hvit nese, det veldig, veldig rart uansett. Så det en søt katt. Her ser vi forlabben på det ene forbenet. Og halen til katten som stikker ut på den andre siden av kurven. Kurven har et stykke tøy, som dette kanskje en duk eller noe sånt. Rød og hvit rutete duk med en hvit blondekant. Og her har vi håndtaket. Håndtaket til kurven. Og kurven har ikke bare ett lokk, men to lokk. Så kurven delt på midten, og så har den et lokk som dekker den ene halvparten, hvor katten stikker ut hodet, og et lokk som dekker den andre halvparten, hvor katten stikker ut halen. Og kurven står på bagasjebrettet til sykkelen. Kvinnene deler en kopp te. Her har vi en kopp. Dette en pappkopp, som de har kjøpt. De har vært på kafé og så kjøpt en kopp te. Her ser vi etiketten på teposen. Selve teposen, den ser vi ikke, den inne i koppen. Så de har kjøpt en kopp te som de har tatt med seg. Den har et lokk, det sikkert for at det ikke skal skvulpe, og så blir de brent på fingrene. Det et rosa lokk. Koppen mørkeblå med hvit prikker. Og de holder koppen begge to. Så de har bare en kopp te på deling. Men det ser ut som den ene av kvinnene har tatt en slurk, og nå gir hun koppen til den andre kvinnen, sånn at hun kan også ta seg en slurk med te, uten at de må stoppe sykkelen. Jeg tror det det. Her har vi ikke noe flere detaljer å beskrive i det bildet her. Så det det. Vi har to kvinner, en kvinne med hvitt hår og en kvinne med svart hår, som ute og sykler på en turkis tandemsykkel om våren. De har med seg katten, og de drikker en kopp te som de har på deling.